helt av. Den samiske trollmannen brukte tromma og joiken for å oppnå religiøs ekstase. Kirka betraktet derfor joiken som djevelens sang og forbøy joik. Hva kirka ville ha ment om det samiske bandet Intrigue er ikke godt å vite. Joiken har jo fått mye mer aksept av det samiske ute blant kystene og sånt overalt. Så, det skjer jo noen ting da. Folk fra hele Finnmark strømmer til festlokaler når Intrigue har konsert. På en uke solgte bandet 3000 eksemplarer av EP-en Heavy Joik, og publikumsfavoritten en rocka versjon av barnetv-slagen Ante. Vi har jo satt og jobbet med joik, sånn, finne ut joik som passer til den type musikken vi spiller, så en god stund. Så det, det var et naturlig valg, alle kjenner den, og den funker på en sånn type beat. Så. Intrigue er uten tvil det mest populære bandet i Finnmark for tida, og med godt CD-salg og fulle lokaler bringer nå gruppa den samiske folkemusikken til et bredere publikum. Det er fint at vi klarer å få vår kultur ut i, verden, for å si det sånn, ut i Finnmark. Ja. Så det er jo på en måte viktig. Nå håper Karasjok-gruppa at også publikum sørpå skal joike. Kanskje så høyt at det kan bli en platekontrakt. Så gjenstår det å se om joik har større kraft enn krutt.